høyre pluss 100. Flat 650 min. 100. Kvitt kort 4 venstre pluss. 80 over bro. 5 høyre min. Åpne flat 650. Lite opp, lite krønt i 6 venstre pluss. Nype kort 4 pluss. 150. 5 høyre pluss 60. Kutt 3 høyre og 80. 3 venstre min. Til flat 6 venstre. Åpner 150. Flat 6 høyre min 100. Kort 5 høyre til trang bro til flat 6 høyre. 250. Flat kort 6 venstre 150. Kort 5 høyre pluss. Til flat 6 venstre 350. Kutt på den. Flat. Ja. Kort 6 høyre min hold inn til flat 6 venstre pluss. 250. Flat på den. Kort 6 venstre min 120. Flat 6 høyre 100. Kutt 6 venstre min 60. Kutt kort 6 venstre min 300. Flat på den. Flat på den. Begge to. Ja. Og krøm 50 kort 4 høyre pluss. 150. Line til kort 4 høyre pluss 250. Hold høyre over krøn, løs til 5 venstre pluss 150. Flatt på den. 4 venstre pluss 80. 5 høyre 60. Kutt 5 høyre 80. Flatt 6 venstre min halvlang. 100. Flatt 6 høyre pluss 450. 6 høyre min, 250. Flatt på den. Kort 4 venstre pluss, 100.